3, 2, 1, velkommen til Nordpodden. Tusen takk. Anna Jønnes. Takk. Du, jeg også så glad for at du ville ta deg tid til å komme. Ja. Ja. Vi har bare kjent deg litt sånn over telefon. Mm. Skrive litt. Og vi skal snakke om spiseforstyrrelser i dag. Ja. Ja. Det et ganske omfattende tema. Det omfattende og skummelt. Skummelt, ikke minst. Ja. Ja, for dette noe som veldig, veldig, veldig personlig. Ja. Ja. Spiseforstyrrelser, anoreksi, hva er forskjellen? Altså, lær meg litt. Ja. Nå jo ikke jeg noen faglært. Dette jo bare mine personlige historier om det jeg har lært og kjent på kroppen, men anoreksi det jo en spiseforstyrrelse. Det finnes jo flere typer. Anoreksi, bulimi, overspisingslidelse. Ja. Det mange forskjellige definisjoner, da, men anoreksi som jeg har, det spiseforstyrrelse der hvor man rett og slett ikke spiser nok. Og blir så tynn at det er farlig. Da. Ja. Bulimi, hva er det da? Det mer en sånn form for renselsesadferd, sånn at du har perioder hvor du spiser veldig, veldig mye, overspiser, og så kvitter du deg med maten etterpå da, i form av å kaste opp eller avføringsmidler eller ja, sånne ting. Hvordan startet det for deg det hele? Altså, hva var det første du... Når det du merket, eller hva oppkjøringen, når merket at her det noe som ikke stemmer? Ja, når jeg tenker tilbake på det, så var det når jeg gikk siste året på videregående. Jeg gikk på landbruksskole, Tom videregående i Råde. Det en privat internatskole. Og jeg hadde det egentlig som plammende egg der. Og så skulle vi begynne med sånn egen treningsprogram i gymmen, 10 uker. Og jeg har jo alltid vært flink pike, så det gikk jo jeg all in på. Og kjente da at jeg begynte å få overskudd og sånn. Dette var like før jul da, i 3. klasse. Så du fikk overskudd av å begynne å trene ekstra? Ja. Jeg har slitet med, eller jeg har barneleddgikt, ungdomsskole, litt på videregående, så har jeg til tider vært veldig, veldig sliten på grunn av medisinering og sånn. Men det hjalp å begynne å bevege seg litt. Da. Og det var jo ikke snakk om mye, det var jo 2 dager i uka. Så begynte jeg å føle meg bedre. Og så, når man begynner å bevege seg mer, så det også lettere å spise sunt, da, for det føles mer riktig. Jeg bodde jo for meg selv, eller jeg bodde i kollektiv med en del venner, og bestemte jo hva jeg skulle spise selv og sånn. Så det ble liksom bare en fin greie da, den vinteren. For da følte du fikk liksom der etter å ha trent, så får du liksom appetitt og lyst på litt kylling eller laks, altså du får lyst til å spise litt sånn. Ja, jeg husker ikke liksom akkurat hvordan det gikk seg til, men jeg bare husker at det bevegde seg mot å bli mer og mer trening og sunnere mat. Og så begynte jeg å få høre at jeg så bra ut. Jeg begynte jo å gå litt ned i vekt, for jeg har jo aldri vært kjempetjukk, men jeg har vært en kraftig jente hele livet. Mm. Det var jo hyggelig å høre, liksom. Det var jo litt som bensin på bålet. Derifra så bare ble det mer og mer ekstremt. På hvilken måte ekstremt da, liksom? Det ble mer og mer trening, og mer fokus på liksom aktivitet. Begynte å høre mye på podcaster, altså begynte å henge meg opp i skritt. Skulle liksom alltid toppe meg selv da. Gå litt flere skritt enn dagen før, løpe litt lenger enn forrige løpetur. Og så spise litt sunnere, spise litt mindre. Fordi når jeg først begynte å gå ned i vekt, så ble jeg litt sånn ærlig til da.
av litt til. Men når du sier spise litt sunnere, hva for deg, hva var det å spise sunt da? Hva er litt sunnere? Det jeg husker sånn fra si andre klasse og starten av tredje klasse på videregående, så spiste vi kake og is på ettermiddagene sikkert 3-4 ganger i uka, vanlige hverdager. Hadde noen venner vi som kom over, og så kokte vi kaffe og spiste is med sjokoladesaus og nonstop. Så det var jo kuttet ut det da, til å begynne med. Ja. Og så ble det... jeg husker at når det begynte å bli litt sånn rutinepreget, så var det liksom 2 knekkebrød med brunost og et glass lett mjølk til frokost. Det var liksom en av de tingene. Og så gikk middagene over fra å være typ kjøttkaker i brun saus sammen med de gutta jeg bodde med, til å kanskje at jeg lagde meg noe stekt torsk og søtpotetmos i stedet for liksom. Så fortsatt så spiser du sånn i borderline sunt da? Ja. Ja. Og så var det den påskeferien, da var jeg vel 2019, ja. Det var liksom siste turen, da var jeg på hyttetur med moren min og lillebroren min og han som var kjæresten min da. Storebroren min kom vel også opp etter hvert. Og det var liksom den siste turen med jeg og mamma er enige om at der var det fortsatt ikke sykelig det jeg holdt på med når det gjelder mat og aktivitet. Men jeg husker også at der hadde jeg blitt såpass lett og såpass sterk at det var sånne pull-up-greier som hang i døra der, og så klarte jeg liksom å ta noen pull-ups, og det var liksom helt utenkelig før. Det er ganske tungt. Ja, og så det var liksom skikkelig gøy da. Vi var ute og gikk på ski, har alltid gjort det liksom, men det gikk så lett. Men etter det så bare mistet jeg liksom kontrollen, for jeg hadde liksom en vektgrense som jeg tenkte at der kan jeg stoppe og gå ned i vekt. Der du mente at du var ok, sterk form. Ja. Ja, du trodde at du hadde en... Ja. Er jeg der, så er det greit. Ja, der kan jeg godt trives med å være. Men da klarte jeg ikke. For jeg var så sinnssykt redd for å gå opp i vekt igjen. Den der skammen med alle disse som har gått ned i vekt, og som går opp det dobbelte. Den norske dieten? Ja. Den norske kul? Ja. Jo, jo. Det... var jeg så sinnssykt redd for, så da... Og den frykten gjorde at jeg hele tiden skulle være på den sikre siden, at jeg ikke skulle spise så mye at jeg kunne risikere å komme dit. Og da ble det heller for lite. Og så bare fortsette kiloen å rase av da. Når du sier for lite, hva kunne du få i deg matløpet en dag da, tenker du? Jeg husker... Var det fra 2 knekkebrød til 1 knekkebrød liksom, til frokost, eller var det... Jeg husker ikke, altså... Mye av denne perioden er veldig blurry, og jeg er litt redd for å på en måte snakke om mengder og vekt og sånne ting, fordi jeg vet at det er så utrolig triggende ja. For folk som er i samme situasjon som jeg er og var i. Ja. Så det er på en måte... for det første husker jeg ikke, for det andre så har jeg ikke så lyst til å snakke om akkurat spesifikke mengder, men det var... Det gikk gradvis nedover til å være så å si ingenting. Ja. Jeg tror vel på det minste at det kunne være et eple og 2 knekkebrød på en dag. Ja. Og det er på en måte en ting. Men når du da skal tikke av minst 25 000 skritt den samme dagen, så er det jo ikke veldig bærekraftig. Når du står etter, altså, det går ikke an, og, altså, det må jo være sultfølelse og smerte, men ble det sånn at du ble kamerat med sult og smerte, og så altså, ble du kjent med det og følte deg trygg rundt det? Ja, det var en trygghet. For det holdt meg på en måte på den sikre siden fra den jojo-dieten da.
For jeg ble på et punkt utrolig redd for å miste kontrollen hvis jeg tillot meg å slippe opp i regimet mitt. Og at det bare skulle rase oppover igjen. Jeg er jo fortsatt redd for det, liksom. Hvis jeg skal tillate meg selv å spise det jeg har lyst på, eller spise hver gang jeg er sulten, liksom, så er jeg jo redd for at det, at jeg skal rase av gårde. Jeg har jo noen sånn kron, eller sånn magagreie. Og hvis jeg har mye betennelse i systemet, så har det hjulpet meg veldig at jeg går på sånn, jeg kaller det intermittent fasting, at jeg prøver å spise kun en gang på døgnet. Da har jeg valgt å gjøre det på kvelden. For det er lettere for meg å sove. Hvis jeg, altså hvis jeg legger meg sulten, så blir jeg veldig urolig. Men det, nå er ikke jeg en fare for at jeg ikke spiser nok, men det jeg opplevde, sånn som nå, da, for nå, jeg ramlet litt av den bølgen nå, og så har jeg fått litt trøbbel i magen igjen, så nå har jeg ikke spist noe enda i dag. Og nå, når vi sitter og prater nå, og prater på mat, så kjenner jeg den litt sånn, den sulten. Og det er litt sånn, en sånn, en tomhet da. Altså, du føler at det har litt sånn vakuum inni meg. Og det, og jeg synes det har vært litt rart, er noen ganger at, selv om det er litt ubehagelig, så er det litt godt. Og så har jeg tatt meg selv i noen ganger at jeg sier at okay, jeg kan spise fra 7 til 9. Da, det er mitt vindu, og så må jeg få meg nok mat så jeg vet at jeg kan ha energi i morgen. Og det kan være litt problematisk, for jeg bør i hvert fall ha gud, vet, 2,5, gud, nok kalorier da. Og så hvis jeg mister matlysten på kvelden, så blir jeg litt stresset dagen etterpå, for da vet jeg at jeg vil komme meg litt i underskudd. Men da har jeg liksom opplevd noen ganger at jeg flytter den fra 7 til 9, da, at jeg flytter den til 8. At i stedet for å ta den, så har jeg liksom bare koset meg litt med den sultgreia. Og den skjønner jeg. Hvorfor skal, for det er jo ikke godt å være sulten, men samtidig så er det godt å være sulten. Hva faen er det for noe? Det er et veldig godt spørsmål. Jeg har enda ikke helt skjønt greia med det. Jeg kobler det litt med at jeg føler meg litt sånn asketisk, kanskje. Asketisk vet ikke hva det betyr. Sånn typ munker og sånn. De er litt sånn asketiske. Yes, yes, yes. Ja. Clean, renselse. Altså, liksom at man ikke tar til seg, er grådig, frotser. Ja. Litt sånn, kanskje. Ja. Det er ingen som kan ta meg på noe, føler jeg. Nei. Det er veldig, veldig merkelig, det greiene der. Men for meg har det i hvert fall vært en trygghet i at jeg ikke har spist for mye. Ja. Kjenner du på sult, så er sjansen for å bli feit veldig liten. Den er veldig barken, da. Ja. Men du har jo dem som er sultne hele tiden også, da, som spiser hele tiden også, og, men fortsatt, så, det er så komplekst, for vi har, på ene siden så har vi på en måte deg som har trekt strået og får den siden av greia, og så har vi andre som overspiser hele tiden og spiser seg i døden, og andre spiser, seg, altså, spiser ikke som hamner i døden. Altså, dette er, komplekst. Ja, men jeg tror jo bare det er symptom på mye av det samme da. At det er en måte å takle livet og følelser på en måte. Ja. En ting er det, og det vil jeg tro at det er mange andre som har tenkt på. Når du kom i dag da, så altså, du er jo en fantastisk jente da. Ja, og du har, men du har jo også en altså du er jo fargerik, men du har jo også en fargerik personlighet. Ja, så vi har pratet litt på telefon, og jeg har på en måte lært meg å bli veldig glad i deg på den, og jeg synes du er veldig reflektert, og synes det er veldig kult å prate med deg. Men så ser du ser veldig bra ut, ser jeg. Er det feil å si da? For jeg tenkte, når jeg sa det, så tenkte jeg bare, faen, hvis hun føler at et eller annet nå, og så sier jeg, kommer jeg med et kompliment da? Er det, altså, er det fort gjort å tråkke over på den? Jeg mente det egentlig bare godt, og jeg mente at du så godt ut. Jeg synes det der er veldig vanskelig, for det tror jeg er sinnssykt individuelt. For min del, og der hvor jeg er i prosessen, at jeg har jo kommet
en lang vei fra der hvor jeg var, altså det vi snakket om i stad, hvor jeg nesten ikke spiste noen ting og var helt fanatisk, liksom. Mm. Jeg tenker det at, shit, så hyggelig. For jeg er jo redd for å bli møtt med at folk ser meg og tenker at, oi, hun så syk ut, liksom. Mm. Det vil jeg jo ikke. Nei. For jeg identifiserer meg ikke med sykdommen. Men så har du jo allikevel, det kalles ofte i terapi den spiseforstyrret stemmen, da. Ok. Eller styggen på ryggen, som vi kan kalle det. Mm. Som kan tenke da at, jøsses, da trenger ikke jeg å jobbe meg opp de siste kiloene som, for å bli normalvektig, da. Mm. Fordi jeg ser godt ut sånn som det er nå, på en måte. Mm. Og den frykten jeg har for at folk skal se på meg som syk, den er ikke, jeg trenger ikke å være redd for det. Mm. Så da kan jeg på en måte bare fortsette å balansere på den knivseggen jeg balanserer på nå, da, der hvor jeg ikke går opp i vekt og ikke går ned i vekt og klarer å leve et tilsynelatende normalt liv, men er plaga av veldig slitsomme tanker rundt mat og sånn, da. Mm. Så, men har du tenkt over, og der igjen så er du individuelt, da. Men nå har jeg pratet med deg med telefon noen ganger, og bare blitt kjent med deg gjennom personligheten din, og på en måte ditt indre, da. Og så ser jeg deg, også når jeg sier at oi, du ser veldig bra ut, at jeg kommer med kompliment sånn. For meg så er ikke det bare ytre ditt. Altså det er deg som en helhet, altså energien, deg og menneske, som ser bra ut for meg. Hadde du vært en jævla drittsekk, så hadde jeg antageligvis ikke på en måte resonert på samme måten. Så når folk kommer med et kompliment, da, så kan det også bety, altså det deg, Anna, altså du, utstrålinga di, måten du hilste på meg, at du smilte, måten du gikk på, altså at du har, altså, at når jeg sier det, så er det ikke bare det om du er 1 eller 2 kilo opp, men for meg så er det deg som en helhet, da, som ser bra ut. Ja, jeg blir jo veldig glad for å høre det. Det skal jeg innrømme. Og jeg har som sagt kommet i dit i prosessen at jeg klarer å skille mellom den spiseforstyrret stemmen og meg. Sånn at jeg tar det jo til meg som et kompliment og handler ikke på den stemmen som tenker at ja, da kan jeg bare være sånn her for alltid, da. Mm. Men det er nok også fordi at jeg begynner å komme såpass langt i en tilfriskningsprosess at jeg har en driv mot å fri meg helt fra den spiseforstyrret stemmen. Mm. Og en vei i den prosessen, eller en viktig del av den prosessen, er å ignorere den. Mm. Men når du får et kompliment, klarer du på en måte å ta det til deg, sånn helt ærlig, at du slipper det inn og tar det til deg, og tar det med hjemme, og putter i den komplimentboksen, eller er det lett for at det preller av? Det kommer litt an på, egentlig. Det også, men sånn som i dag da, når jeg liksom kommer hit, jeg har på meg klær som jeg føler meg veldig, som jeg liksom kan kjenne på at nå, dette er liksom min stil, og kan gå i kortarmer og liksom vise frem tatueringene mine som jeg er stolt av, og sånne ting, da kan jeg liksom ta det til meg, da. Ja. Hadde jeg følt meg som en dass i dag, så er det ikke sikkert. Og så kommer det nok litt an på hvem det kommer fra også. Mm. Noen, jeg har nok en tendens til å overtenke. Så hvis det er noen som jeg tror kanskje synes at jeg er litt rar, eller teit, så kanskje jeg tenker at ja, det sier den sikkert bare for å være snill. Ja. Ja. Jeg tenker nok det er litt for ofte. Ja, jeg tror veldig mange deler de tankene, og det samme jeg deler de tankene jeg også, men i på en måte en fase der du har mette utfordringer, så blir det bare forstørrelseglass på det på en måte, der andre tenker litt bare, og så lar de det gå, og så fortsetter dagen videre, så tar du det kanskje med deg hjemme, da, hvis du er litt nede på en måte, vet ikke. Ja. Nei, jeg
jeg gjør jo, jeg er jo en grubler og en overtenker. Så ja, det, jeg tar nok med meg ganske mye hjem. Men har du ikke tenkt over at det er så jævlig enkelt å ta med negative ting hjem, og ikke så lett å ta med hjem at de positive da? Jeg er i hvert fall veldig sånn, så hvis du liksom kjefter ned meg og forteller hva jeg har laget av nå, så kan jeg ta med deg, men hvis du kommer med et kompliment, så er det ikke så lett å vokse på det, men du kan rive meg ganske enkelt ned da. Ikke så lett å bygge meg opp. Nei, det kjenner jeg meg veldig enig i. Ja. Det skal ingenting for å på en måte gi meg en liten knekk, selv om det kanskje ikke virker sånn alltid, for jeg har jo vært, jeg har nok alltid vært en person med veldig god selvtillit på ting jeg har gjort, fått til mye, vært en sånn lederskikkelse i vennegjengen. Så jeg har nok alltid blitt sett på som ganske sterk, og det har nok vært en, ja, jeg har følt på en sånn dissosiasjon da, at den som folk ser meg som, kanskje ikke stemmer helt overens med den jeg føler meg som innvendig. Jeg føler meg ikke så, føler meg nok litt mindre og litt, ja, ikke fullt så tøff da. Men er det ikke litt sånn at hvis du på en måte, når vi føler oss litt svake da, så er det jævla vanskelig å vise svakhet, men det er litt tøffere å være litt oppesen. Altså, hvis man bare tenker sånn fra skolen, fra meg selv og en million andre, så hvis den på en måte ikke har funket helt der, så tar vi heller på oss denne tøffe trynet litt, og så gjemmer vi oss litt bak den fasaden da, for at det er litt vondt å vise frem det svake. Ja, jeg har, det er lett å sitte her og si at jeg tror aldri jeg har liksom vist en sånn utpreget svakhet. Men jeg har nok sikkert ikke det, i og med at jeg har blitt sett på en, som en person som er ressurssterk. Ja, liksom fiksa ting da. Men nå i dag da, ja, det er jo en total blotting av sjela. Ja. Hvordan føles det? Da vil du møte meg for første dag. Vi satt på trappa, tok og kaffe og pratet om ganske intime ting, eller altså sånn som er inne i sjela. Føles det jævlig, eller føles det ok? Det føles på en måte godt, litt sånn lettende, men det er som jeg sa til deg i sted, at nå må du ikke få meg til å begynne å grine. Nei. Fordi at det er såpass uberørt liksom, og har skjørt at det skal ingenting til før jeg brister. Og det er litt skummelt. Men la oss si da at på trappa der, at det hadde bristet. Hva hadde skjedd da, tenker du? Hadde jeg begynt å le av det, eller gjort litt narr av det, og tatt bilder av meg og deg som brister? Liksom. Hva tror du hadde skjedd? Liksom? Hvorfor er det så farlig å briste? Jeg synes det er skummelt å briste, fordi at det føles ut som jeg har holdt inne veldig mye, veldig lenge. Ja. Og hvis det først brister, så blir det en overreaksjon, for du vet den der, at du går og undertrykker ting hele tiden. Ja. Og når du først sprekker, da sprekker den bobla skikkelig, og da er det mye gøgg som skal ut, og hvis det da bare er fordi at for en liten ting da, så blir det en sånn enorm overreaksjon, og så klarer jeg ikke å forklare hvorfor. Nei. Og jeg har en veldig trang til å kunne forklare, jeg vil kunne forklare alt, det er sånn, ok, nå skjedde dette på grunn av det. Sånn at det der også skulle briste og ikke ha en god grunn da. Ja. Det synes jeg er veldig skummelt. Men er det ikke rart med den bristen da? Hvis jeg sitter og siper hjemme, så jeg klarer ikke å si gråte engang. Jeg må tøffe meg litt til, ikke sant? Så det som er så jævla ubehagelig med det,
at jeg vet ikke hvorfor. Altså det kommer ut et eller annet, om det er fra ditt eller annet, jeg vet ikke. Og stort sett, liksom, så hvis, det er, hvis du har fått meg til å gråte, så kan du være liksom bare egentlig den siste dråpen i glasset som får det til å flomme over. Så jeg kan på en måte legge skylda på deg, da, at du var jævla guffet med meg nå, og så knakket du meg. Men jeg vet egentlig inni meg at det er liksom et hav inni der, altså det er flaska opp, og så klarer jeg ikke. Og da blir du jævla sårbar, for hvis du føler at du brister, og så du får ikke satt ord eller tegning, du får ikke gjort det. Det kan være traumatisk, rett og slett. Ja, jeg er veldig redd for det da. Og det er nok mange av mine nærmeste som har stusset mye på det at jeg kan snakke veldig mye om min sykdom, min tilstand. At jeg liksom er så åpen tilsynelatende. Men det er på ting som jeg har på en måte tenkt igjennom. Jeg har lest deg opp. Jeg har en forklaring på det. Jeg vet liksom, det er de tingene, de puslespillbitene jeg har klart å legge på plass. Mm. De kan jeg være åpen om. Det gjør meg ingenting som jeg på en måte kan snakke om og så gi litt mening. Mm. Men i de situasjonene hvor jeg tenker at det der, det er vanskelig for meg. Dette er ubehagelig. Og så klarer jeg ikke å sette ord på hvorfor. Da kommer jeg liksom litt til kort da. Da blir det inni meg, fordi da vet jeg ikke hva jeg skal si om det. Men la oss si at i en samtale, og så sitter vi og prater, og så treffer du noen nervetråder på meg, og så brister jeg da. Og bryter sammen, og har egentlig ikke noen forklaring for det, men det er bare det er en sånn utømmelig gråt, altså bare tristhet som kommer ut. Hva vil du tenke om meg etterpå da? Jeg ville tenke litt sånn som Ole Brumm sier, at det å bryte sammen, det er ikke tegn på at du er svak, det er bare tegn på at du har vært sterk alt for lenge. Det er litt sånn klisjé å si, men det er jo noe som er veldig sant i det. Så du hadde ikke dømt meg for det? Altså at du hadde mistet respekten for meg? Eller tenkte at, ok, fuck han der? Nei. Nå får han bare sitte her og grine, for da gidder jeg ikke å være med på. Nei, jeg hadde jo ikke det. Nei. Tror du det er mange rundt deg som har tenkt om deg hvis du brister? Eller har de tenkt som deg, tror du? De hadde mest sannsynlig tenkt som meg. Ja, takk. Men det er jo likevel innmari skummelt, da. Ja, jeg vet det. Ja. Nå skal ikke vi begynne å grine her i dag, altså, for jeg skal ikke ha det på hvordan jeg skal der og sutre. Kjenner jeg blir litt sånn... Nei, men du er med på tanken. Ja. Vi skaper egentlig liksom den frykten for å briste på en eller annen måte å skape den, men så vet vi det at hvis jeg hadde virkelig knekt sammen her nå og løgget på gulvet, så hadde du bare mest sannsynlig vist omsorg, og jeg hadde ikke falt i kurs for deg. Nei. I hvert fall ikke når vi, altså antag, hvis du har bare møtt meg aldri sett deg før, og hvis jeg hyler rett ut på gata, så er det en annen sak, men på en måte i den setningen, ja, så tror jeg nok at det er en veldig mye større forståelse, ja, enn det vi føler selv når vi er i den. Ja, så er det vondt da. Vondt, ja. Det er jo ikke, selv om, altså man kan jo være redd for hva andre tenker, og sannsynligheten for at de tenker negative ting om meg hvis jeg hadde knekt sammen, den er jo ganske liten, men bare det å knekke sammen, det er utrolig vondt. Ja, så... Mora mi sa det, for faren min døde ganske liten, og så grener jo liksom folk i familien som synes det var kjett, og sånn, så grener aldri, og så sier hun, hvorfor gråter aldri? Nei, for det gjør jo så vondt, sa jeg. Så jeg ville ikke grine. Så hun sa, jeg hadde ikke, det lå ikke for meg å grine, for jeg synes det var for vondt. Ja. Og der valgte jeg ikke å gjøre det. Så flasket jeg det heller opp da. Ja. Så fikk jeg ta det på langsiden da. Ja. Og det er på en måte, det var jo, jeg husker ikke det selv, men det var jo som barn, og så du får en del sannheter av barn, men det var jo så naturlig, det er jo så vondt. Så jeg vil ikke gjøre det. Da går jeg heller ut av rommet hvis andre er triste, for jeg orker ikke dette her, ikke sant? Det er for vondt. Ja. Og er du sliten, så er det, hvor mye vondt tåler du, ikke sant? Altså hvis du ligger da på din limit, skal vi liksom krydre og salte det med
en sånn en gråteorgie oppå det hele. Altså, det kan bli for mye. Ja. Ja, det kan det. Og jeg har nok, jeg kommer ikke fra en familie som har grått så innmari mye heller. Bortsett fra mamma når hun så på romantiske komedier. Ja, ja, ja. Så jeg er liksom ikke oppvokst med at det er ikke oppvokst med at det ikke er lov. Det har sikkert vært helt fair å gråte, men du kaster deg ikke på trappa liksom. Nei, det kan jeg ikke se for meg. Nei. Men ja, det har liksom ikke vært et så veldig stort tema da. Men du har jo sikkert en hel regnbue av forskjell på gråt. Når jeg hørte en podcast her, og så var det en dame som spurte han, det var en Joe Rogan, om han gren. Og så satt han og tenkte, han gren forsovet ikke så mye, for han var egentlig ikke så mye trist. Men han gråt ganske mye i glede av andre. Så tenk på kanskje, er det en litt ordentlig måte å trene sånn? At hvis du ser noen andre sånn gjenforening, altså du ser et eller annet sånn, og så gråter du litt ut av det, så gråter du egentlig av andres glede, for at det er rørende. At det kan være en liten, sånn der, en liten matpakke, en liten øvelse. Ja, men når du sier det, så blir jeg sånn, tenker jeg på ting som kan få meg til å gråte. Da. Og det er liksom, hvis jeg tenker på brødrene mine, så kan jeg begynne å gråte. Ja, av glede. Ja. Ikke sant? Og det er hyggelig. Ja. For da knekker vi jo ikke. Nei. På en måte, men allikevel så er det sånn, jeg har et sånn, jeg vet ikke, en intenst forhold eller noe til familie, fordi at jeg tror bare jeg har veldig, veldig mye følelser. Ja. Sånn at jeg sier jo så å si aldri til mamma og pappa at jeg er glad i dem. Nei. Fordi det tror jeg ikke jeg klarer, i hvert fall ikke ansikt til ansikt uten å begynne å gråte. Nei. Og det er liksom fælt at jeg ikke kan gjøre det. Men kanskje fordi jeg tenker at det ikke passer seg da, eller at nei, jeg vet ikke. Men jeg har liksom satt så mye sånne her regler for meg selv da, at, eller regler. Jeg tenker at nei, det passer seg ikke, så det kan jeg ikke gjøre, eller sånn er ikke jeg, eller ja, jeg vet ikke, så bare, eller sånn er ikke vi for den saks skyld, sånn at det der med gråt, det synes jeg er veldig, veldig rart, egentlig. Det er noe jeg ikke blir helt klok på. Det er kanskje derfor jeg prøver å holde meg litt unna det. Det er ikke så lett å bli. Men det å si, altså det å si at du er glad i noen, jeg har jo ikke vært sånn typisk god på det selv, men nå er liksom, jeg er over 40 og sånn, og nå har jeg begynt å lære meg litt til det. Så jeg kan si til kamerater at jeg setter pris på at jeg er glad i deg. Og jeg kan si det, altså. Men jeg brukte liksom sånn 40 år på dette her da. Så, men jeg tenker sånn, i det du har reflektert om det, altså du har kommet helvete mye lenger mentalt enn det jeg hadde gjort når jeg var 22. Altså jeg synes du er lysår foran, så jeg synes den utviklingen, altså sånn, når vi har pratet i telefonen og sånne ting, altså der var jeg på en måte digger deg på dette der, at du så bare gi det litt tid da. For følelsen din er jo ekte for familien og brødrene dine og alt dette her, ikke vel? Men om du ikke klarer helt å sette ord på det akkurat nå, det trenger ikke være feil. Altså, in time. Ja. Alt i sin tid. Ja. Og så tror jeg ikke du er så jævla glad i deg selv alltid, så det å si at du er glad i deg til venner, familie og sånne ting, og så klarer du kanskje ikke helt å si det til deg selv. Det sier seg selv. Altså, du har jo en mismatch der da. Ja. Og det at jeg har blitt såpass reflektert som det er, det skyldes jo at jeg ble syk. Ja. For det hadde ikke skjedd hvis ikke jeg hadde, ja, jeg hater jo å si at jeg har en spiseforstyrrelse, så hvis jeg skal si et eller annet, så kan jeg si at jeg møtte veggen. Ja. Hadde jeg ikke gjort det, så hadde ikke jeg blitt tvunget til å liksom tenke litt over hva jeg faktisk føler og hvorfor jeg gjør som jeg gjør. Og det har jo vært veldig bra for meg, og når jeg tenker tilbake på det nå, så har det jo vært innmari tøft, og det er fortsatt innmari tøft, men
jeg er på en måte glad for at det skjedde når det skjedde. Ikke at jeg hadde ventet til jeg på en måte ble 25 da, og så vært mer etablert, ting hadde på en måte vært, jeg hadde hatt mer ansvar. Nå har jeg vært i en situasjon hvor jeg fortsatt har foreldre som er veldig, veldig til stede og hjelper meg økonomisk og praktisk og alt. Sånn at jeg har kunnet faktisk ta et ordentlig tak i det. Jeg kunne ta 4 måneder inne på døgnenhet i Halden for å på en måte klare å komme meg litt opp fra den djupeste grøfta. Uten at jeg gikk utover noe. Det er jo litt som vi pratet på. Min magefølelse da, er at du er akkurat den du skal være. Og den reisa du har vært i, og den reisa du er i, er med å ta fram den Anna som var meningen skulle komme på denne kloden der. Og det kommer til å bare gjøre deg sterkere, og på en eller annen måte så pakker du inn noen type kunnskap som ikke jeg har fått servert. Så om folk kaller det diagnoser, du er den du er. Og det var en mening for at du ble den du er, og så reflektert som du er rundt dette, så kommer du til å bety jævla mye for mye andre mennesker rundt det. Bare det at du er tøff nok til å sitte og prate om dette her nå. Det er, liksom, det er første gang du har møtt meg, liksom en 45 gammel skjegggubbe, og så sitter vi opp, altså, men det er en mening med det, skjønner du? Og hele poenget er liksom den dagen du bare respekterer at du er den du er, og blir litt glad i deg selv, det blir bra det. Det blir bra. Ja, jeg tenker jo det at det er på tide å få en anorektiker inn i landbruket. Ja. Det er ikke så veldig mange andre av de, som jeg vet om hvertfall. Så ja, det har vært og er skikkelig dritt, men det blir sikkert desto bedre når det blir bra. Ikke sikkert, det blir bedre. Ja. Ja. Og så, altså, nei, det træler. Det skaper personlighet, alle, har du bare medvind, så blir det jævla lite farger i deg på en måte. Altså det handler om å... livet er møkk på visse områder, og så kan gjøre sånn som du gjør, at du på en måte tar tak i det og stuper ut i det og tar tyren ved horna, og så kan du komme noe jævlig bra ut av det. Det er jeg helt sikker på at det er i ditt tilfelle. Jeg er 100%, liksom. Ja. Jeg har trua på deg. Takk, det er bra. Noen har det. Jeg tror at jeg skal komme meg gjennom dette. Jeg er såpass motivert, men det er det å ha en spiseforstyrrelse, det er så sinnssykt mye ambivalens i det. Altså, du vil bli kvitt det, men det er en grunn til at du har fått det. Det er en trygghet det gir deg nå. Det er ikke utelukkende negativt da. Nei. Nei, og det som er liksom sånn, hvis den sitter, når den sitter og prater, og at det skal gå bra om et år, om 10 år, bla bla bla, men når den står i det, så ser den jo ikke det, ikke sant? Altså, det kan bare, altså, men derfor jeg har trua på deg, og, altså, eller ikke trua, derfor jeg vet at du kommer til å klare det, er for at jeg ser at du gjør jo de steppa underveis, du prater om det, du åpner deg opp, du går til, får hjelp eller behandling, man kaller det, og du reflekterer rundt det. Og da, men om det tar 1 år eller 10 år, det er det bare, det, jeg vet ikke. Men måten du tar tak i det da, det er måten å løse floker på. Du har ikke lagt deg ned og gitt opp. Nei, det er jo uaktuelt på en måte. Jeg holder meg jo gående. Og jeg prøver å gjøre så mye som mulig av de tingene som jeg liker å gjøre. Selv om det er en veldig sånn hårfin balanse, fordi at mange av de tingene jeg liker å gjøre, de blir en spiseforstyrret tanken litt sånn
motivert deg også. Den, det trigger litt? Det trigger litt, fordi at når jeg er i fjøset, jobber fysisk, forbrenner kalorier, da blir spiseforstyrrelsen også fornøyd. Sånn at ja. Jeg blir litt sånn, jeg har ofte tenkt, jeg føler meg ofte ikke tilstrekkelig i tilfriskningen min, fordi at jeg tenker at jeg skulle bare gått cold turkey. Jeg skulle hatt fulgt en matplan som jeg hadde fått av ernæringsfysiologen min. Og så skulle jeg bare ligge på sofaen og vært student, og ikke drive med alt det andre jeg holder på med i tillegg, liksom. Mm. Men det gir meg jo veldig mye. Sånn at jeg driver og hele tiden og og balansere litt da, prøve på en måte å snirkle meg mot en normalvektig kropp og bort fra de spiseforstyrret tankene, samtidig som det er ting som er med på å opprettholde de da. Men ordet cold turkey, det er, cold turkey er et jævlig effektivt verktøy, og fryktelig mange bør bruke den metoden mye mer. Men så er det visse ting du ikke kan bruke metoden på. Og der du står nå, så jeg tror ikke at det er et alternativ å gå til og så bare følge det. Altså, det er ikke sånn verden er skrudd sammen. Hadde det vært at du og jeg sto på stupetårnen og skulle hoppe ut i kaldt vann, så kan vi gå cold turkey og så bare, ok, 3, 2, 1, bam, så gjør vi det. Men dette er jo så alt, det er hele sjela di, det er hele livet, det er hele identiteten din, det er hverdagen din. Og da skal du respektere deg selv. At det ikke er et alternativ, men du snirkler deg rundt og jobber rundt. Og det er, derav, det er derfor du lykkes. Men du kan jo ikke refse deg selv for at du ikke... Altså, det er en måte på hva vi kan ta cold turkey på da. Ikke sant? Selv om vi gjerne vil tro, eller ønske, eller forvente oss selv, at det burde jeg pokke meg klart. Faen meg, er det tøffere enn som så? Jeg heter Anna, dette her skal jeg... Men jeg tror måten du gjør det på nå er helt riktig. Ja. Ja. Det er i hvert fall den veien jeg har valgt, og da klarer jeg liksom å kose meg litt i prosessen også. Livet er ikke bare kjipt, liksom. Det er ganske bra. Ja, det er ikke isbad hele tiden, liksom. Nei. Nei. Så det er ikke noe alternativ egentlig å gå cold turkey, men jeg får jo høre det hele tiden at du burde jobbe mindre, Anna. Gå litt kortere tur med bikkja di. Mm. Ja, men... Hvis jeg går så langt, så kommer jeg inn til det vannet, og da kan bikkja mi få bade, og så... Ja. Ja, men det handler om å gå liksom 10 skritt mindre enn du gjorde i går, da, for eksempel, eller jobbe 10 minutter mindre enn du gjorde i går. Altså, og der har du den snirkle deg inn, som sier, og så lenge du er på en måte så åpen og fokusert på det, og reflekterer rundt det, så er det kun du som vet altså, hvor mye du kan klippe av på, altså, å forandre på vaner eller rutiner. Da. Jeg kan ikke si at okay, i morgen skal du, gjøre, du skal bare jobbe så og så mange timer, og skal du spise det og det. Det er ikke sånn det fungerer når det er noe så alt oppslukende som du har der, da, tenker jeg. Og det svaret der sitter du på, så lenge du er så reflektert du er nå på det. Mm. Ja, men på en måte, når du, hvis du hadde både fortrengt det og nekt, nei, jeg har ikke noen spiseforstyrrelse, jeg har bare fått forbrenning, ikke sant? Ok, da kan vi snakke, da må vi noe cold turkey-greier for å nappe deg ut av en illusion. Men du lever jo ikke i en illusion. Er du klar over dette, så er det jo akkurat deg da. Ja. Ja. Jeg gikk jo på en måte litt cold turkey helt i starten. Og det var nok helt nødvendig. Ja. For hvis vi skal hoppe litt tilbake i historien, altså... Når jeg slutta på videregående, da begynte noen av vennene mine å bli litt bekymret. Mm. Fordi at jeg var blitt så tynn så fort da. Og da hadde jeg allerede sagt til mora mi at nå har jeg tenkt at jeg ikke skal gå ned mer, men jeg fortsetter å gå ned mer. Nå har jeg mistet kontrollen. Mm. Det var ingen som fortalte meg at nå er du syk liksom. Jeg var den første som merket det, og jeg var ganske kjapp til å ta tak i det, og det er jeg veldig glad for hvis ikke så kunne denne prosessen blitt veldig, veldig mye lenger. Men bare det å bli klar over det gjorde ikke ting noe bedre på en måte.
snøballen rullet like fort nedover. Så den sommeren så bodde jeg hjemme hos mamma, og jeg husker nesten ingenting, fordi jeg var så utsultet liksom. Hadde sånn acetonånde, fordi kroppen bare brant på reserver. Ja. Og så begynte jeg, jeg skulle ta påbygg den høsten, og jeg begynte på skolen, og fortsatte for den saks skyld, men da hadde jeg på en måte kommet til legen og sånn, og så fikk jeg plass på DPS i Halden da. Ble lagt inn der, jeg tror det var oktober, eller, ja, jeg tror det var oktober 2019. Det er under et år etter at jeg startet med det treningsprogrammet mitt. Faen, hvor fort det har gått. Ja, det gikk utrolig, utrolig fort. Og da den siste måneden så var jeg på skolen. Jeg klarte nesten ikke å gå trappene opp, opp til undervisningsbygget, liksom. Kom hjem, og jeg hadde ikke noen krefter, så jeg lå egentlig bare... Det jeg husker er at jeg lå under dyna og, på rommet og snuset og drakk sukkerfri børn, bare for å få noe... Litt kick? Ja. Energi, ja. Et eller annet. Og da måtte jeg gå cold turkey. Ja. Da var jeg lagt inn i 4 måneder. Nice. Ble skrevet ut på 20-årsdagen min. Men det er noe av det verste jeg har vært med på hele mitt liv. For da visste jeg ikke hvem jeg var lenger. Da ble jeg fratatt alt, følte jeg da. Jeg fikk ikke lov å gå opp ned trappa til spisesalen en gang. Jeg måtte ta heisen. Ble servert mat 4 ganger om dagen. Jeg fikk heldigvis komme hjem i helgene. Da... hadde pappa ha hester som jeg kunne være med. Og jeg fikk lov å fortsette å jobbe der hvor jeg bor og jobber den dag i dag, på en besøksgård i Hobble som heter The Funny Farm. Jeg skjønner, jeg har sagt det til sjefen min, at jeg skjønner ikke at du lot meg stå i kassa der. Det ser ut som et spøkelse liksom. Det setter jeg så sykt stor pris på, fordi da fikk jeg liksom bare være meg selv litt rann da. Men det er det tøffeste jeg har vært med på, fordi jeg visste ærlig talt ikke hvem jeg var uten noe jobb, noen venner. Jeg hadde noen venner som kom og besøkte meg en gang iblant, men jeg hadde på en måte ikke så mye å snakke om, for det skjedde ikke noe i livet mitt. Ikke noe bidra med, ikke sant? Nei. Altså, det å sitte der inne, og det eneste jeg fikk produsert var strikkagensere. Og det var fint det. Men... Det er ikke livet til en 20-åring, ikke sant? Nei. Det var innmari tøft. Og da fikk jeg kjenne på hvordan det var å føle seg totalt uverdig. Da har jeg jo erfart det også før jeg blir 20. Det er jo, hvis man skal se det på den positive siden. Og jeg fikk på meg de kiloene og kom meg liksom litt grann overpå da. Eller ganske mye overpå i forhold til hvor jeg var når jeg kom inn dit. Og det sykeste å tenke tilbake på er at jeg fortsatte å gå på skolen. Jeg tok selvstudier fra rommet mitt på psykiatrisk avdeling. Og gikk ut den høsten, det var jo da korona kom også. Så jeg hadde jo ikke eksamener og sånn, men gikk ut med toppkarakterer. Og når jeg sier det nå, så er det sånn der, æsj, han har ikke skryt av det. Men, skryt nå til helvete. Jeg gikk ut med lite godt i alt, så var det give it to me. Sånne historier synes jeg er deilig å høre om. At du har topp... Det er flott. Det er ja. Ja, nei, så... Det gikk jo på en måte bra, og da kom jeg inn på... Sånn, fikk jeg psykolog da, hjemme, som jeg gikk til en gang i uka, tillegg til at jeg ble fulgt opp av lege og sånn, og siden da så har jeg på en måte... klarte å holde meg sånn noenlunde vektstabil. Det har gått litt opp, litt ned. Nå det siste halvåret så har det gått opp. Men ja,
Nå hopper jeg jo litt langt frem igjen, fordi har jeg ikke noe å si? Jeg gikk ett år sånn da. Jeg begynte å studere husdyrvitenskap på Ås den høsten. Under koronaen, altså det var jo bare hjemmeskole. Og så fikk jeg meg en ny avløsejobb, eller en avløsejobb til, og så kjøpte jeg meg hund januar 2020, og, nei 2021, og begynte liksom å få liksom litt sånn livet sånn sakte men sikkert tilbake da, mens jeg hele tiden hadde med meg spiseforstyrrelsen da, ganske sånn til stede i hverdagen, og ganske plagsom, veldig plagsom. Og sånn har liksom livet vært da. Studier, hund, fjøs. Studier, hund, fjøs. Frem til jeg ble såpass lei like før jul nå i år, eller i fjor da, og bestemte meg for å begynne å gå privat, fordi at jeg mistet jo DPS-plassen min etter et års tid. Da var jeg frisk. Så klart. Ja, selv om jeg hverken var normalvektig eller fri for tankekjør, så hadde den på en måte, ja, psykologen min skulle ut i fødselspermisjon, og da, that's it. Her har du nøkkelen til verden, kos deg. Ja. Ja, så siden, så da begynte jeg å gå, jeg tok kontakt med en ernæringsfysiolog i Mental Helse Ungdom, som er en helt fantastisk, et helt fantastisk gratis tilbud, som har fulgt meg opp ukentlig, egentlig siden midt i desember. Og etter jeg hadde gått hos henne en stund, så var det litt sånn der at jeg burde få hjelp til tankene mine også, og da søkte jeg meg inn på Villa Sult, som er et psykolog, eller som er psykologkompleks da, i, inn på Frogner i Oslo, der jeg absolutt ikke føler meg hjemme i det hele tatt. Men det gjør dem, du vel. De er i hvert fall spesialisert på området, da, så har jeg gått der et halvt år nå. Da. Skal begynne igjen, nå har det vært sommerferie. Så nå har jeg ikke vært der inne på litt over en måned, men skal inn dit igjen på onsdag. Da begynner jeg på den igjen. Det er godt. Godt og vondt, ja. Back to basic, holdt jeg på å si, eller få litt rutiner alt og... Ja, og tilbake og fortsette jobbe mot målet, som er å få en normalt fungerende kvinnekropp. Mm. Venner, familie, pårørende. Hva, det som er vanskelig da, sånn som nå, jeg kan jo på en måte stille, føle at jeg kan ta med rettigheten og prate med deg på en annen måte, for at vi sitter i en podd, og vi er begge to enige med at vi møtes på slagmarken her for å prate. Men hvis det ikke hadde vært det da, at jeg bare møtte, jeg kjenner deg, har kjent deg noe før, møter deg på kaffelag, hva faen, hva sier jeg ikke? Altså for det, folk har en tendens å gjøre jævlig mye rart rundt folk som er i en slags sorg eller har en problem, for at de er veldig, veldig usikre på hva er ok og hva er ikke ok. Og noen ganger så trekker folk seg litt unna, på grunn av at jeg vet ikke hvordan jeg skal ta til deg. Ikke sant? Og da er det lettere at jeg ser deg, og så går jeg en runde rundt, for at jeg, altså, skal jeg si, nei, nå så du jævlig ut, eller nå så du bra ut, eller, altså, God. Vi rundt også. Jeg har jo to døtre. Hva tenker du? Jeg tenker at det er så sinnssykt vanskelig, og at jeg nesten er glad for at det er jeg som slipper å ta stilling til det, fordi jeg skal tenke, altså, jeg vil jo gjerne bare at folk skal behandle meg som Anna, fordi at jeg identifiserer meg ikke med en spiseforstyrrelse. Samtidig som jeg føler på at hvis jeg møter folk som jeg ikke har møtt på lenge da, mm-hmm, som ser det at du har gått ned i vekt, ja. Hva har skjedd liksom?
Og ikke sier noe, så blir jeg sånn, legger de ikke merke til det, eller tør de ikke si noe, eller hva greia? Så jeg synes det er vanskelig, men sånn generelt så er det bare å spørre. Jeg er veldig glad i folk som snakker rett fra levra, liksom, sier det de tenker. Så jeg vil gjerne at folk skal gjøre det. Bare si akkurat det som faller dem inn. Gang dere stoppes, må få naboen være med på båten. Det er så varmt her i dag. Ja, nei, for dette er veldig, det er som du sier, altså det er, som du sier, jeg er glad at det ikke er du som må ta stilling til dem, for det, hvis jeg møter deg, og så prater litt om livet og ditt og datt, og det som har skjedd, og fått en ny ku, så jeg, og så altså, bare late som ingenting, så føler jeg på en måte at jeg er jævla feig, og så samtidig så føler jeg også at hvis ikke du åpner opp for det, så er det også min plikt å holde kjeft, for altså, la oss si hvis du har en god dag og du ikke har tenkt på det, så bare, faen, du er tynn nå. Ja. Og da... Fagfolk sier jo gjerne det at man trenger ikke å kommentere liksom på utseende, men sånn, går det bra med deg om dagen, liksom? Men det går bra med deg. Hvem svarer ærlig på det? Ikke sant? Altså, den er ganske bøs. Ja. Ja, for det er jo en sånn en norsk fra det. Alt bra? Mm. Ja, alt er bra. Så jeg mistet bare ben i går, men det sa jeg ikke fra nå. Ikke sant? Altså, går det bra med deg? Den har mistet litt verdien for at det har blitt en sånn en høflighetsfrase. Ja. For hvis du har lagt merke til det, hvis folk spør, går det bra med deg, og så forteller du et eller annet, så hører de gidder ikke å høre etter. De skal bare videre i samtalen inntil tema. Mm. De stilte ikke for at de lurte. De bare slagnet ut seg for at det var riktig. Men hvis jeg gjør det konkret da, ja, at datteren min da, hadde begynt å rase ned i vekt. Hva bør jeg gjøre? Altså, når gjør jeg det verre hvis jeg begynner å pushe og spørre? Gjør jeg det verre hvis jeg ikke, hvis jeg prøver å overse det? Hvor går grensa? Ja, for det er kanskje det jeg ville tenkt på da, hvis du og jeg hadde bodd sammen, og så ser jeg at du går ned i vekt, og så er jeg litt sånn bekymret hvis jeg begynner å pushe deg på dette her nå. Så kan jeg fucke til enda mer. Og hvis jeg ikke gjør det, så er jeg en drittsekk som ikke bryr meg og burde ha vært der. Ja. Jeg tenker to ting. Det ene er jo på en måte ikke å premiere det sykelige. Altså det å bli tynnere, eller det er jo ikke alltid det sykelige å bli tynnere, men... Hvis du liksom ser at nå går det veldig fort her, ja. Trenger ikke å premiere det å være tynn, for det er ikke sikkert at det er så veldig mye bedre enn det å være litt sånn gladtjukk. Gladtjukk, faktisk. Det var jo et nytt uttrykk. Få det inn i Wikipedia. Ja. Og det andre er jo ikke å overse det. Fordi en spiseforstyrrelse, det er jo... Det handler jo egentlig ikke om utseende. Det er jo kanskje en måte å få kroppen til å kommunisere det du ikke klarer å si med ord. Da. Mm. At nå er det ikke så greit å være meg. Mm. Det er et eller annet som er vondt eller vanskelig. Er det ok at jeg sier da, på en måte, at jeg møter deg... Ja, du hadde fått det glatte laget av meg nå, for nå har vi blitt litt kjent på den måten der, men altså, vi ikke har hatt noe på den, og så møtte jeg, så har du gått ned i vekt, og så du, Anna, nå synes jeg du har gått ned veldig mye på, nå, det er måneden siden det sist, nå synes jeg har gått ned mye, går det bra med deg? Er det ok å si? Ja, altså hvis det ikke er greit å si, så vet jeg ikke hva som er greit å si. Nei. Men jeg har jo en oppfatning at folk er generelt redd for å si noe. Ja. Men hvis noen sier noe for at de bryr seg, og at det kommer fra et oppriktig sted, så er det greit. Ja, det vil jeg si. Ja. I hvert fall. Men jeg tror veldig mange vil være redde for å si noe, for at de er redde for at de kanskje trigger
Så skjønner jeg, ok, nå sliter Anna litt. Hvis jeg begynner å snakke på det her nå, så blir det bare verre. Men det er ok hvis jeg sier at du, nå er jeg helt ærlig, så er jeg litt bekymret for det nå. Nå synes jeg det har gått ned veldig mye. Stemmer det liksom, eller er det noe jeg kan gjøre? Ja. Jeg har merket når folk ikke tør å si det de tenker på. Ja. Og det er utrolig frustrerende, synes jeg da. Mm-hmm. Nå er jeg jo en utrolig nysgjerrig person, så jeg blir liksom, si det du tenker da. Mm. Det kan ikke være så farlig. Og når folk liksom er redd for å si noe, nei, det synes jeg bare er irriterende. Så jeg tenker, kjør på. Si det som faller deg inn, med mindre det er slemt da. Men la oss si at du møter meg om 2 måneder da, og så har jeg lagt på meg 15-20 kilo. Jeg ble tatt opp, så at August, nå ble jeg ganske tjukk, sier jeg, hvis jeg så det. Er det bra med deg? Hadde du vært komfortabel og tatt med på det? Nei, jeg tror ikke det. Jeg synes av en eller annen grunn, det kan være fordi jeg kjente på kroppen, så føles det verre å ta det den veien. Ja. Fordi at det kanskje er mer skambelagt. Mm. For da blir det fat-shaming. Ja. Men samtidig, så, altså, hvis du på en måte hadde vært i andre enden nå da, og så hadde du trillet inn på rommet her, og så inni meg så tenkte jeg at dette er hverken bra for rygg, kner eller hofte. Altså, hun kan ikke ha det bra hvis jeg et buksa sprekk nå. Altså, jeg hadde tenkt at et eller annet plager deg. Men hvis jeg sier det, så blir det så bare fat-shaming med en gang, ikke sant? Eller skinny-shaming. Altså, det er så fort gjort å støte folk i dag, så det er så vanskelig og si noe selv om du kanskje egentlig, at du kommer fra et godt sted da, hvis du er med på tanken. Ja, jeg er veldig med på tanken. Og jeg synes det er vanskelig å skulle forholde seg til alt som har med vekt å gjøre, fordi det er så innmari sårbart og personlig. Mm. Men så lenge det er fra et godt sted, så tenker jeg, kjør på, ja. Rett og slett. Så lenge det kommer fra et godt hjerte. Ja. Ja. For det verste er å føle at man ikke blir sett. Mm. Nei, jeg har en kamerat, han har lagt på seg alt for mine siste årene. Og han får høre det hele tiden med. Vi prater mye mat og ditt, hva var det for noe, ikke sant? Og det er bare for at jeg har ikke lyst til at han skal dø, liksom. Og fortsetter han sånn han gjør nå, så vet jeg at han klipper inn på livssirkelen sin, da. Men han er jeg såpass dus med, så han vet at jeg driver ikke mobberen, liksom, og han er klar over det selv. Men jeg tror ikke, hadde ikke han vært reflektert over det selv, så hadde jeg ikke funnet det komfortabelt med å si det. Eller kanskje jeg er jo egentlig ikke helt bra, så jeg sier det sånn. Nei. Men Modern sa det, for det på den der magegrensen, så jeg måtte ha noen kortisolgreier, så jeg blir mye tjukkere, ansiktet blir rundere. Så sa det liksom at faen, nå har du ordentlig tjukk i ansiktet, liksom. Og det der, noe, sånn den fedmen som jeg opplever at jeg har nå, det er krise for meg da. Men samtidig så var jeg veldig glad for at jeg også egentlig bare sa det. At hun så det. Mm. Og det er noe jeg ønsker å gjøre noe med. Jeg har ikke lyst til å bli en valgballong, og jeg har ikke lyst til å gå og veie 100 kilo utrent og rundt, Så jeg respekterer at jeg nevnte på det. Ja, og så er jeg er jo veldig fan av galgenhumor, så da kunne du bare svart med at ja, men jeg har jo fått mye mindre rynker også, er ikke det pent? Ja, ikke sant? Strekk ut litt av det her. Ja, ja, ja. Så jeg liker jo å gjerne tulle litt med det hvis jeg møter folk jeg ikke har møtt på lenge. Da blir det lettere for meg å prate om det også, ikke sant? Ja, det blir ikke så svårt. Ja, sette øya med her, så bare så blir det jo veldig vanskelig. Ja. Men det å, altså, jeg har en mye mer forståelse for hva du på en måte, hva stygg, altså demona dine, og hva du jobber med. Men hvor viktig er det da på en måte, hvis barnet mitt eller noen som er nærme, hvor viktig er min rolle da? Altså, er det egentlig min rolle å være healer, eller er det min rolle å legge til rette at du kan få tak i noen som ikke har så mye personlig rundt det da?
For det er jo litt det, når du, hvis du prater med en psykolog, så kan du på en måte tømme tankene ditt og datt, hva du føler, uten at du føler at, på en måte at det blir satt i tvil, eller ja, men du sa, altså, for det å stå nærme og hjelpe noen kan være veldig, veldig vanskelig. For det blir, det er aldri, altså, det letteste du kan bli sint på er foreldrene dine, liksom. Det, er det noen jeg, som får min frustrasjon, så er det mora mi, men, det er, men hun tåler det på en måte. Hun vet at det er liksom, jeg lufter ut litt av hun, da. Ikke at vi skriker og kjefter på noen, men at jeg kan på en måte bli mer ekstrem i argumentasjonen min, da. Mm. Din rolle er jo å være forelder. Ikke behandler. Fordi det er så mye sterke følelser og så mye ubehag knyttet til å skulle trosse spiseforstyrrelsen. At det er jobb for noen som du ikke har personlig tilknytning til. Jeg har skammet meg mye over hvordan jeg oppførte meg mot de behandlerne på DPS der hvor jeg var innlagt. Ja. For jeg var et grusomt menneske, for jeg hadde det så vondt med meg selv, da. Hentet frem det verste i deg. Ja. Fordi at jeg gikk og trosset meg selv hele tiden, liksom. Jeg gikk og gjorde det mest ubehagelige jeg kunne tenke meg hele tiden. Det var liksom, det var som om jeg hadde lyst til å vrenge av meg hele kroppen min, liksom, for det var så ubehagelig å være i min egen kropp og være meg når jeg var der. Og da blir du ikke særlig hyggelig. Så, men jeg også har jo ventilert mye, altså med mamma da. Hun kan liksom trigge meg litt til tider. Men da føler jeg liksom etterpå at jeg får ventilert litt da. Så det er litt godt da? Ja, det er det. Men den jobben som må legges ned da, for å klare å trosse tvangstanker og spiseforstyrret tanker, den er såpass ubehagelig at man trenger noen som kan bare være der og støtte deg også. Og hvis det på en måte er, du skal både være behandler og støtteperson, så er det liksom vanskelig. Det er en jævlig vanskelig kombinasjon. Så det beste vil jo være at du som forelder bare er der. Holder det varmt i stua og, ja, og ordner mat hvis du har lyst på mat, og har du ikke lyst på mat, så la det være. Ja, og jeg tenker jo det at barn da, som er litt sånn yngre, jeg har jo hørt veldig mye på sånn selvhjelpspodcaster, lest bøker om spiseforstyrrelser. Jeg har jo saumfart alt av internett og lektyre for å prøve å finne en quick fix. Jeg har jo innsett etter 3 år at det finnes ikke. Men der er det jo mye snakk om dette der med hvordan en spiseforstyrrelse rett og slett kan ødelegge familier omtrent, fordi det tar så stor plass. Det er så alt oppslukende for både foreldre og den det gjelder, og søsken og alt. Mm. Ja, for det er jo på en måte datteren min var på sykehuset. Det var ikke noe alvorlig, men de skulle bare ta en sånn CPR, en blodprøve, tuppen på fingeren, ikke sant? Så hun var redd for det, og så fikk hun vondt. Det var hakket før jeg hadde det hele sykehuset, ikke sant? Altså det blir altså, når ungen din er syk, og du føler deg hjelpesløs, det er heavy, og nå jeg har sluppet unna det, men det er en heavy byrde å bære som mamma eller pappa. Ja. Så, og jeg har tenkt sånn i voksen alder, reflektet, altså jeg har jo levd et ganske eksplosivt liv, og for mora mi å stå på sidelinja og være med på den reisen, all den bekymringen hun hadde på om jeg helt tatt kom hjem, om jeg overlevde, altså alt var kokos. Det må jo være bare helt jævlig.
Jeg tror jeg hadde revet hele Norge. Mm. Du kan tenke deg hvor skamfullt det er da. Å vite at du må spise for å overleve. Anoreksi er jo den mest dødelige psykiske lidelsen som finnes. Er det det? Ja. Mm. Så er det den kraften inni deg, den er så stor at du får det ikke til. Selv om du sitter og tenker på mamma og pappa og brødrene dine som bekymrer livskiten ut av seg liksom. Og så klarer du faktisk ikke å gjøre det du vet du må. Og så liksom, den der skammen der, den har jeg kjent mye på, så er det jo det at prøver hele tiden å fortelle seg selv at jeg kan ikke noe for at jeg blir syk, liksom. Men så er det jo det å tro på det også, da. Ja. Den viktigste biten av det hele. Ja. Ja. Det er ikke fullt så lett hele tiden. Men er det ikke litt lettere, da, altså, hvis du tenker altså dem som er pårørende, da, uansett hva det nå enn er, som er av plage, at de husker på at rollen min da som pappa i en sånn situasjon, er å være pappa, og så legge til rette for at livet sklir, og jeg skal ikke være behandler, og så må jeg ikke gå rundt og bære samvittighet for at jeg skulle ha gjort ditt og skulle ha gjort datt, for det er faktisk ikke min oppgave. Vi har andre systemer som tar det, og da vil det kanskje være litt lettere for deg også, hvis du vet at, på en måte, at jeg slår meg til ro, med at min oppgave er at døra er åpen, og har du lyst til å prate, så har du lyst til å prate, og har du, altså, at jeg er uavkortet, jeg er pappa eller jeg er mamma, that's it. Og så er jeg med å legge til rette i reisa. Og da er jo litt av den skammen som du prater på der også, hvis du, på en måte, hvis du har vært trygg på at jeg har forstått det, at jeg kan ikke trylle frem en quick fix for å redde datteren min, men det er systemet rundt, og så blir det kanskje litt lettere sånn familiært, vet du ikke? Jo. Eller tenker jeg feil? Nei, du tenker helt riktig. Det tror jeg. Det jeg vet jo selvfølgelig ikke. Det er sikkert forskjellig fra person til person, men det som også har vært slitsomt har vært å gått og tenke på, eller vært redd for om mamma og pappa hadde dårlig samvittighet for det som har skjedd. Mm. For det er jo tross, altså det er jo de har jo oppdratt meg. Ja, ja, det er dum sin skyld. Du har laget deg jo. Nei, ja. Så, ja. Nei, ja. Altså, nei, ja. Det var flåset du sa. Ja, jeg skjønner, jeg er helt med på den. Fordi jeg ville følt det sånn da. Ja, det er nettopp det jeg tenker. Ja. Hadde ungen min havnet i den situasjonen? Altså, ja. Man kan jo tenke tilbake også, på. Så mamma er du, Anna? Ja, altså pappa har jo vært her, og han har jo slitt med sitt med nakkeproblemer og gård og tjohei, og mamma og pappa som skilte seg, og alt det greiene der, ikke sant? Jeg har vært redd for at de skal ha dårlig samvittighet for det. Mm. Men det at jeg ble syk, det kunne skjedd uansett. Ja, og så kan det være triggere fra alt til. Nei, for jeg kjenner jo faren din. Ja. Og det er jo, jeg har ikke kjent den jævla lenge, men under halvt år, 8 måneder, et eller annet. Og det er en type jeg har vært ordentlig glad i, som jeg kan ringe til innimellom hvis jeg har et eller annet jeg grubler på. Så setter han det litt i skap på meg. Altså jeg synes faren din er jævlig kul. Jeg liker han veldig, veldig godt, og synes jeg er bra menneske. Så jeg tenkte litt på han også. Og så, han som er så ressurssterk når det kommer til å tenke pene ting, Og finne løsninger på ting. Det må ha vært en helvete frustrasjon for han nå, da, ikke sant? Og føle så, altså, at han ikke kan være med å bidra, for han er jo en klok mann, da, vil jeg si. Ja. Sånn jeg har opplevd den. Ja, jeg også synes det. Men så er det jo det der i hverdagen, da. Så skjer ting. Ja, ja. Og det er jo sånn livet er. Og jeg har, altså, enda en ting som jeg skammer meg over, det er utrolig mye skam knyttet til det greiene her. Det er jo det at jeg kommer jo fra en ressurssterk familie. Mm. Jeg har vært dritheldig med oppveksten min. Jeg pleier å si til mamma og pappa at det er to ting dere har gitt meg. Dere kommer aldri til å toppe det. Jeg har fått blitt oppvokst på gård, ja, med dyr, og jeg har fått to brødre. Ja. Altså, det er det beste jeg har fått av dere, og det kommer ikke til, altså, takk liksom. Mm. Samtidig som jeg har lett for ting, jeg har alltid hatt venner,
holdt på med 10.000 millioner ting. Håndball, korps, fikk min første bikkje når jeg var 14, hest. Så det har vært tilrettelagt for at jeg skal bare gli gjennom livet på et såpestykke, egentlig. Men her er vi. Ja. Det skjedde ikke. Det, ja. Og det er jo rett og slett, altså, det er lett å tenke det nå, at hadde jeg gått inn med traume, så hadde jeg på en måte hatt en... Så derfor har jeg blitt syk. Mm. Men mest sannsynlig så ligger det jo i en sånn perfekt storm av min personlighet og ting som har skjedd rundt meg. Og, ja, men med liksom kjerne i meg og min personlighet, som på en måte har gjort at jeg har fått det tøft. Mm. Det er ikke noe annet å skylle på enn meg. Nei, og det ser jo sånn som med sånn jeg har vokst opp på da. Så også mora mi, hun er sheriff liksom. Hun er kjempebra. Og vi har en familie som er full med ressurssterke. Smarte, oppegående, flinke, utdannet. Som har liksom oppnådd det mest. Helt, altså, onkler og tanter, altså, som er helt rå. Og dem har barn som har på en måte virkelig vært flinke hele veien. Og så har du meg da. Som datt utsida, den stygge anungen på en måte. Og da har jeg liksom følt liksom der, hvorfor ble jeg han dritten? Altså, de andre. Og det er liksom, hadde jeg spørt om hjelp? Eller, altså, det har ikke skortet på noen ting med oppegående folk rundt meg. Men så har jeg valgt liksom å trekke meg unna det, og holdt meg unna det gode. Altså, jeg vet ikke, men det jeg vet med sikkerhet er at på godt og vondt så kom jeg på denne kloden der, for en grunn, og det gjorde du også. Og det er ikke noe som mora mi eller familien rundt meg eller noen kunne gjort for å forandre den ferden. Akkurat sånn det var egentlig, det var min genetiske make-up, det ble sånn. Og nå i dag sitter jeg her frisk og rask og prater med deg, og ting har jo gått bra, ikke sant? Men samtidig så har jeg liksom hatt sånn der dårlig sjølelivbilde da. Når du ser alle andre som bare, de ser godt ut, de ordner ditt, de holder seg på rette siden av loven, og alt er liksom på stell, og de er flinke, og de har brukt de ressursene som har løgget tilgjengelig for dem. Og så kommer han dritten August, og han måtte bare drete i hele opplegget. Og da får du skam, eller du får et mindreverdighetskompleks. Og da blir det litt at du trekker deg litt unna, da, ikke sant? Du trekker deg unna dem som har gjort det bedre enn meg. Da. På en eller annen måte prøvde at jeg, og det er ikke for at jeg ikke liker dem, men det er for at jeg føler meg så dårlig at jeg har ikke lyst til å belaste dem med navnet mitt. Jeg har ikke lyst til å gå og si at du er, liksom, du er tanta mi. Altså, det er ikke for at jeg ikke er stolt av det, men det er for at jeg har ikke lyst til å belemre deg med skrotsekken min. Da. Der er det litt sånn skam. Mm. Jeg synes jo en ting jeg har lært da, det er forskjellen på selvtillit og selvbilde. Hva er forskjellen? Lær meg. Ja, når jeg var innlagt så hadde vi om dette her da. Og da var det liksom veldig spurt hvordan selvbildet mitt var da. Og da trodde jeg det var et ok selvbilde. Da tror du på at du er like mye verdt som alle andre. Og sånn rasjonelt sett så vet jeg jo at jeg er det. Mhm. Og selvtillit har du troa på det du gjør. Ok, ja. Og det du får til på en måte. Og jeg er jo født med sølvskjerva og har fått til mesteparten av det jeg har prøvd på. Ja. Derav så har jeg jo fått god selvtillit. Og så visste jeg jo rasjonelt sett at jeg var verdt like mye som alle andre, så når jeg var innlagt så påstod jeg at ja, men jeg har gått selvbild også. Og de behandlerne satt der og bare, ok, den er grei. Aldri møtt en i din situasjon som har gått selvbildet, men vi hører hva du sier. Ja. Og så ble dette plukket sakte men sikkert fra hverandre. Og så har jeg jo innsett det at så mye jeg går rundt og bekymrer meg for å ikke være bra nok, eller for å ikke bli likt, så har jeg jo et selvbilde som er ganske revva. Mm.
Og jeg er jo ganske lite glad i den jeg er. Jeg kunne ønske jeg var noen andre. Jeg går ofte og er misunnelig på andre. Og misunnelse også er en skamfull ting å være. Mm. Så selvbildet, altså, det er vel kanskje en av viktig faktor som har gjort at jeg sitter her hvor jeg sitter nå, da. At det selvbildet mitt har vært såpass dårlig, og tilbake til den der avstanden mellom den Anna folk ser og den Anna jeg kjenner på inni meg, den blir jo ganske stor når jeg liksom går brauten ut i verden og har et bra selvtillit og tenker at dette får jeg til. Og så inni meg så er det sånn, men hvis jeg ikke får det til, da er jeg jo ikke verdt en dritt, på en måte. Så den der, og det der at man er redd for om man er god nok for andre, eller er redd for å være en belastning for andre. Ja, det sliter jeg en del med da. Ja, der, ja jeg har ikke tenkt på selvtillit og selvbildet på den måten før, men jeg vet at jeg har opplevd at det har vært noen folk da, så altså, det kom noen bort til meg, og så har de sagt et eller annet, at de har sett opp til at noe er gjort, eller at de synes et eller annet har vært tøft da. At de fy fader og ditt i datter og sånn. Og så sitter jeg etterpå bare, hæ? Og så ser han sånn på meg. Ikke sant? Det har ikke falt meg inn at det har vært noen fra utsida som har sett på meg, og hatt meg som et forbilde, eller at jeg har vel... Og så bare, ok... Så det blir en sånn mismatch. Men samtidig så har jeg da hatt selvtilliten nok til å tørre å prøve hva som helst og gjøre hva som helst. Men selvbildet har kanskje ikke vært, det har ikke vært kalibrert da, som du sier. Nei. Og det var jeg, den tanken hadde jeg ikke tenkt før. Ja, før jeg var innlagt der. At det var forskjell på det. Jeg ser liksom for meg Anna. Hvem er Anna? Jo, Anna jobber. Anna studerer. Anna får til det. Liksom. Men hvis jeg skal begynne å strippe bort alle disse tingene da, hvis jeg skal ta bort, hvis jeg skal beskrive meg, og så skal jeg ta bort jobben, ok, da kan jeg ikke beskrive meg som avløser da. Ta bort studiene, jeg kan ikke beskrive meg med å være student. Hvem er Anna da? Ja. Det vet jeg ikke helt. Og der, ja, Anna er jo Anna, vet du. Og da blir jeg usikker. Ja. Så med å ta bort de tingene, ja, og bare stå meg igjen, da er jeg liksom... Ja, da er jeg veldig usikker på meg selv. Mm. Og jeg jobber jo med å prøve å bli mer sikker eller mer trygg i å bare være Anna. Men det er vanskelig. Og så har jeg liksom et bilde av, jeg har ikke et bilde av hvem, eller jeg har jo på en måte et bilde av hvem jeg vil være, men det er jo veldig uoppnåelig, for det er jo en sammensatt. Da tar jeg bare positive egenskaper fra folk rundt meg, og så setter dem inn i, og tar bort alle dems kanskje litt dårligere sider, mm, og så lager en superperson. Mm. Det er jo ikke realistisk i det hele tatt. Da vil jeg bare feile. Så det handler jo litt om å klare å kjenne seg selv, og mine positive og negative sider, og liksom godta at sånn er det. Og det er faktisk bra nok. Det er jo et stykke arbeid. Mm. Og godta det, ja. For du er jo bra nok, men det er bare å lære seg å godta det. Ja. For Anna er Anna. Du er den du skal være. Du ble født akkurat som du skulle, du. Dette, ja. Dette er bare en del av reisa di. Noen har en annen reise, du har denne reisa her, og det er... Ja. Det er godt nok. Mm. Du fikk utdelt en skikkelig utfordring ganske tidlig i fasen din, i det du på en måte går fra å bli ung og voksen. Så du fikk bare en forbannet kickstart på det hele, og
Og det kommer til å være med å forme deg gjennom livet på en positiv måte. Der igjen da, det jeg mener med at du har reflektert. Altså du kommer til, jeg vet at du kommer til å gjøre at det er til noe positivt, men den prisen på den utdannelsen du har tatt nå, siden jeg har startet, den er jævlig høy da. Altså den er farlig, og så er den høy. Og voldsom, og alt oppslukende. Så det er ikke sånn å gå 3 år på almenfaglig liksom. Nei. Og jeg tror ikke akkurat det tidspunktet det skjedde på, det tror jeg ikke var tilfeldig. Eller jeg er ganske sikker på at det ikke var tilfeldig, fordi jeg hadde 3 helt fantastiske år på videregående. På internatskolen. Jeg hadde venner rundt meg 24-7. Altså det var ikke snakk om å føle seg ensom der liksom. Og drev med det jeg likte å holde på med. Altså, det var helt nydelig. Og så var det liksom begynt å nærme seg siste halvåret da. Og litt sånn, når jeg slutta der, så skulle jo alle vært til sitt. Jeg visste ikke helt hva jeg skulle. Jeg hadde en dyrlegedrøm. Jeg visste at jeg måtte ta noe påbygg. Egentlig så skulle jeg flytte sammen med kjæresten min og ta påbygg her oppe på Hamar. Jeg hadde jo ikke noen venner. Alt var bare så sinnssykt usikkert da. Jeg mistet hele liksom fotfestet. Og det var jo da jeg også mistet kontrollen. Så jeg tror ikke det er tilfeldig. Det er ikke det, vet du. Nei. Det er ikke det. Over til en helt annen. Har du har noen tatueringer? Ja. Har du lyst til å prate om dem? Det? Eller er det for personlig? Altså, det er jo gøy, for det er jo egentlig ikke personlig i det hele tatt. Det er bare ting jeg liker. Det er farger, og det er dyr. Ja. Og så var det, det har nok vært en del av reisen min for å på en måte kunne uttrykke meg litt, da. For jeg er veldig redd for å bli misforstått. Det er jo en manifestering på en måte. Ja, sånn at jeg føler at disse tatueringene er på en måte litt med på å beskrive meg. Jeg er ikke bare tøff, jeg er litt søt og skyldig også. Og, litt blomstret. Litt blomster og en hagenisse som rir på en gris. Ja, nei, det har jo kommet på det siste året. Og det har gjort meg mer komfortabel i mitt eget skinn, da. Kult. Mm. For tatuering er jo for mange så kan det bety veldig mye. Altså det har noe med at å uttrykke seg, da. På en måte at du kan uttrykke deg i det du går inn i rommet uten at du trenger å si noe på en eller annen måte. Mm. Ja, det er en liten sånn trygghet. Da kan man på en måte, jeg tenker jo ofte på hva folk tenker om meg. Mm. I stedet for å tenke liksom, åh, har jeg buse, ser jeg rar ut på håret? Så kanskje de legger merke til tatueringen i stedet for. Og tenker at, ja, men det var gøy. Ja, detraction, altså ja. Ja. Liten sidestep. Og så blir jeg jo bare glad av det. Altså når du går og tråkker i kumøk hele dagen, så er det litt deilig å bare ha en blomme. Føle seg litt fresh. Ja. Så det er jo egentlig ikke noe mer til det enn akkurat det. Det eneste symbolikken som er i det er at jeg har noen kløverblader, 3 kløver. Det er meg og brødrene mine. Ja. Og så har jeg kutatoveringen min, ja. Som er meg og kalven min. Da. Ja. Når jeg var yngre så hadde vi en charolais-kalv som knakk beinet når hun var bitte lite, og så flaskefôret jeg henne, og hun følte etter meg, gikk løs, og var liksom min kalv da. Ja. Så hun har fått en permanent plass på meg. Ja. Et minne. Et minne. Ja. Så, og hagenissen som rir på en gris, det er liksom, det er The Funny Farm-tatueringen, den har jeg sammen med sjefen min, som har vært helt uunnværlig. Jeg begynner nesten å gråte når jeg tenker på henne også. Ja. Hyggelig. Verdens beste sjef.
Og hun er jo, mange tenker sånn, ja, ja, men Anna møtte Pernille, og derfor er hun full av tatueringer. For Pernille er full av tatueringer. Ja. Men Pernille har liksom lært meg at du trenger ikke å bry deg så mye om hva andre tenker. Mm. Gjør det du selv har lyst til. Mm. Så det er jo liksom det jeg jobber med da. Det er nok den mantrasetningen jeg har fått i hodet etter at jeg begynte å gå på Villa Sult. Det er sånn, som jeg møter mange av disse katastrofetankene mine med, det er sånn, er det så farlig? Samme det? Jeg tenker, åh, og hvis jeg gjør sånn, da tenker de, samme det, Anna, det er ikke så farlig. Så, ja, og hun har vært viktig for meg. Mm. Og er det fortsatt. Er det ikke godt å få satt ord på det? Jo, og så er det sinnssykt. Det er veldig merkelig, for nå sitter jeg og sier det til en mikrofon, og så vet jeg at hun kommer til å høre det. Tyngre. Men det er lettere å si det enn å si det direkte til hun. Så klart, sier seg selv. Ja. Det gjelder liksom alle. Det er lettere å skrive ting på melding eller si det over telefonen, enn å liksom, for det blir så... Jeg tror ikke jeg er helt vant til å kjenne på store følelser, fordi at jeg har undertrykt det så mye, så det blir så voldsomt da. Og det å få den lille distansen, det er veldig behjelpelig. Jeg sier jo at jeg har nok blitt utstyrt med mammas rasjonalitet og pappas følelsesliv, og det er ikke alltid en god match, og det gjør det litt sånn stormfullt å være meg til tider. Men jeg prøver å lære meg å leve med det på best mulig måte. Hvis vi tar på en måte den reisa med spise... trøblet, så bare kaster det vekk fra bordet, og så bare vi fjerner det totalt fra livet ditt. Mm. Latt som ikke har eksistert. Hva har Anna gjort, og hva gjør hun, og hva skal hun? Hva har du, altså skoler og utdannelse, karakterer, hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen i livet? Ja, det hele startet jo på Hobbel ungdomsskole, og barneskole for så vidt. Jeg var litt sånn personlig kristen som barn, fordi vennegjengen var det. Jeg oppvokste i et kristenmiljø. Fint det. Fikk det ting og gikk fra aktivitet til aktivitet. Når jeg gikk på barneskolen og ungdomsskolen, mamma og pappa må ha kjørt så ekstremt mye bil frem og tilbake med meg. For det var korps og håndball og hest og hund samtidig i mange, mange år. Og så begynte jeg da på landbruksskole, fordi jeg er oppvokst på gård. Og planen har jo, så lenge jeg kan huske, vært å bli dyrlege. Så det var liksom målet mitt da. Og så fikk jeg høre, men du kan ikke begynne på tomb, du Anna, du er alt for smart til det, du må gå allmennfag. Og det kjente jeg at det skal jeg i hvert fall ikke gjøre. Så det ble tomb, og det ble 3 år med landbruk der, og har fått venner for livet i hele landet, og elsket det. Og det var også da liksom, den landbruksinteressen blomstret sånn skikkelig. For jeg hadde jo ikke tid til det med alt det andre jeg drev med på ungdomsskolen. Så det har vært med på en måte, eller jeg ville fortsatt bli dyrlege når jeg var ferdig der. Men det har også åpnet muligheten for at jeg kunne begynne på det studiet som jeg går på nå, da, som er husdyrvitenskap på Ås. Mm. Da begynte jeg etter jeg hadde gått et 4. år på videregående. Det tok jeg på offentlig skole hjemme. Eller egentlig så tok jeg det fra psykiatrisk avdeling, men det er en annen historie. Den har vi allerede tatt. Så etter det så begynte jeg på husdyrvitenskap, for jeg hadde ikke karakterene til dyrlege. Ikke enda. Hadde jeg søkt noe, så hadde jeg noe kommet inn. Mm. Med alderspoeng og sånn, men nå har jeg liksom lagt det litt fra meg. Fordi jeg trives på det studiet jeg gjør, og jeg er ikke så gira på å sitte så veldig mange flere år på studiebenken.
Så det er jo, ja, begynner nå med tredje året mitt på bacheloren, og har liksom penslet meg inn på det som har med, jeg er veldig opptatt av bærekraft, og tar liksom litt fag som er rettet mot mjølkeproduksjon og lokalt produsert bærekraftig på gårdens ressursgrunnlag. Ja. Skal nå ha internship eller noen trainee-periode i Tine nå denne høsten. Det blir veldig spennende å være med noen klimarådgivere der og litt sånn forskjellig. Så jeg trives veldig med det faglige der, og det synes jo også litt på karakterene, men jeg kjenner liksom at jeg har nok lyst til å jobbe litt mer på bakken. For jeg jobber jo som avløser. Jeg jobber jo på den besøksgården, der er jeg potet, der gjør jeg alt mulig rart. Det er kafé i helgene og åpen gård, så da står jeg på kjøkkenet og baker og stekker vafler og koker kaffe og alt mulig rart. Og så er jeg avløser der når de er på ferie, eller hvis de skal ha fri, litt sånn i hverdagen. I tillegg til at jeg jobber i to ulike mjølkefjøs som avløser. Kult. Ja. Så det synes jeg er veldig, veldig gøy og givende. Men jeg vet ikke helt hvor jeg kommer til å ende opp. Hvis jeg hadde slengt en nøkkel til en Chevrolet pickup på bordet her, og nøkkelen til farmhouse ute på prærien og noen cowboy boots? Da hadde jeg tatt det og sagt takk, og så hadde jeg fise jeg går det. Det er jo, jeg har en forkjærlighet for den amerikanske kulturen da, på mange måter. Altså, hvis du ser for deg disse svære kyllingfabrikkene, ja. Den delen er jeg ikke så fan av. Feedlots, ikke så fan av. Men hvis du drar litt lenger opp og drar til Kanada og ser liksom storfe i gressene ute og bruker hest og hund til å gjete med og gå liksom et par år tilbake. Skal ikke stikke under en stol at jeg er en gammel sjel. Liker, liksom, liker det gamle, liker den gamle stilen, den gamle måten å gjøre ting på. Så det å bare kunne leve på en ranch, det hadde vært helt nydelig. Altså, det må være mulig å få jobb der et år, bare stikke et år. Er det noen av lyttere her som kjenner noe? Det er jo planen, og det er jo vi har jo vært i kontakt med noen som bor i Kanada, som skriver Charolais Band, som er et sånn kanadisk blad om Kura som Charolais. Vi var og besøkte dem, for jeg har vært i Kanada en gang. Det var sommeren før jeg begynte på Tom. Sammen med pappa og brødrene mine. Og da var vi og besøkte disse da, Candice og Helge By, som de heter. Og for et par måneder siden så sendte jeg en melding til Candice på Facebook og spurte om hun kunne være litt på utkikk etter noen som kanskje kunne tenke seg å ha meg jobben der et års tid. Så når jeg er ferdig med bacheloren nå, hvis det ikke skjer noe annet spennende som lokker mer, så tenkte jeg jo å pakke snippesken og ta med meg bikkja og dra over dit da. Gjør det. det hadde vært veldig, veldig, veldig gøy å få oppleve det, og ikke bare oppleve det, men å leve litt i det. Hverdagen? Ja. For når vi var der, så var vi liksom og sala opp hestene med cowboysal, og reia går det for å flytte noe dyr, og altså, jeg bare elsket det liksom. Og det hender seg jo støtt og stadig at jeg tar opp soltaket på minikuperen min, og så setter på noe country, og da smiler livet. Og når jeg er på BU-fest, så er det ofte boots. Ja. Så det er en liten sånn jentedrøm som jeg tenkte å
Når du gjør det da, ja. Da må vi ha noen sånne Skype-podder, og så få litt sånn fra hverdagen. Fra hverdagen der, ja. Det hadde vært fett. Ja, det hadde vært innmari kult. Ja. Jeg gleder meg veldig. Jeg har ikke fått noe mer svar fra Candace enda. Hun skulle være litt på utkikk, og så må jeg sjekke opp dette her med arbeidsvisum og alt det greiene der. Men det er jo fortsatt et år til det er aktuelt. Nå har du sagt det, så nå er det oppe i universet. Ja, det er sant det. Dette lander dette. Ja. Ja, men det er bra. Det gjør det. Det er veldig bra. Det blir tøft å bare dra fra alt her og blanke ark. Der borte. Kunsten er å aldri slippe drømmen. Du må tenke litt på drømmen hver dag. Ja. Og så bare lukke øya, og så kjenne lukta, kjenne smaken, og så bare se det for deg, lev det, tenk på det. Så skjer ting, skjønner du. Mm. Man må bare ikke, vi kan ikke slutte å drømme. Det er en av de fantastiske tingene med oss mennesker. Det å drømme. Mm. Ha drømmer. Og så hvis du gjør litt hver dag også da. Liten sånn handling. Send en mail eller holde kontakt med noen, så plutselig så papam, ja. Så står du der i butsa med den jævla beltespillen, med en sånn hatt og noen greier, he? Ja. Oppå en eller annen gamp, ut og hente noen dyr. Ja. Ri inn i soledraget. Ja, det hadde vært noe. Ja. Kanskje det er noen cowboy der også. Det blir noe. Det hadde ikke vært noe, det blir noe. Ja. Ja. Hvem vet? Plutselig møter man cowboyen i sitt liv. Det skal du ikke se bort ifra. Men det er litt langt unna familie da. Jeg er litt for familiekjær til... Nei, jeg skal ikke si det nå. Man vet aldri hva som skjer. Nei, vi tar det sin kjem. Ja. Ja. Vi låser ikke noen dører. Nei. Nei, nå skal vi oppe. Ja. Du, jeg setter vanvittig pris på deg, og jeg håper at vi har sådd et frø som er et vennskap som kan være livet vårt ut. Mm. Jeg synes du er jævlig kul, og så er det... Så jeg er veldig opp til deg at du har klart å åpne opp sånn du har gjort nå. For det er beintøft når du står, når du ligger i skyttegrava som du gjør om dagen, og stikker ut huet og setter ord på ting. Det er jeg helt sikker på at betyr vanvittig mye for mange av dem som hører på. Det er veldig mange som kan ha en relasjon til det der. Ja, jeg er veldig glad for at jeg fikk komme og fortelle litt, fordi jeg, som sagt, så har jeg ingen... i samme situasjon på en måte som jeg kan se til. Så jeg tror også det er mange andre som i min omgangskrets som har hatt veldig mye spørsmål da, som det har vært vanskelig å sette ord på, og du er jo såpass flink til å liksom dra det ut av folk, ikke dra det ut engang, det kommer veldig naturlig når jeg snakker med deg, så jeg føler at det har vært veldig, veldig fint å få dele litt rann av det som er under overflaten. Tusen takk. Takk.